Da sitter jeg her med Morten Haagensen, som vel er festivalsjef. Er det det som er den fulle titlen? Ja, det er en fin titel, ja. Vi er et ganske flat, en ganske flat struktur, men noen må ha losrollen. Det blir med. Hva er det du driver med til vanlig når du ikke driver med ramaskrik? Da jobber jeg her på Oppdal Kulturhus som kinosjef og markedsansvarlig. Så jeg får hele kulturhuset. Det er jo et kulturhus med både konserter og teater og kino og masse aktivitet. Ok, men hva, da kom vel det først? At den vanlige jobben kom vel før ramaskrik, eller? Ja, du kan si at ramaskrik er organisert sånn at vi, det har vært litt sånn fra starten av at vi, jeg jobber med det i kinosjefrollen min da, og i en periode av året så blir det mer enn andre, men det er jo et prosjekt som er alt oppslukende da, som er klart at det som går over det går over både jobbtid og fritid og alt som er så i perioder da, men så ramaskrik er egentlig et veldig spennende prosjekt i den kinosjefjobben jeg har da. Så det er heldig som får til å gjøre da. For det startet vel i 2010? Var det det første året med ramaskrik? Første året med ramaskrik var 2011, men planene startet nok i 2010. Eller hvis ikke jeg tar helt feil, så var det faktisk under Kosmorama i 2011, faktisk. I mars, og så hadde de første festivalen klar i oktober. Så det var en ganske... Ja, vi bestemte oss for å gjøre det, så gjorde vi det. Så lærte vi masse første året. Ja, det kan jeg tenke meg. Kan du fortelle litt om hvordan den prosessen gikk til, og hvordan det startet, liksom? Ja, det var, altså, ramaskrik var et sideprogram i Kosmorama i Trondheim. Og det var noen av dem som jobbet i Kosmorama da, sånn som for eksempel Bente da, som er med nå, Bente Målen, og Torbjørn Grav, Janne Wilhelm Andersen, som da jobbet i Kosmorama, som hadde snakket om at de hadde lyst til å gjøre noe mer ut av det her ramaskrik-programmet, til å lage en egen festival av det. Og de så for seg at vi må på en måte få lagt det til en plass, annen plass enn i Trondheim, for at det ikke skulle bli på en måte bare et sånt, litt sånn gjemt i en kjeller på Trondheim Kino. Samtidig så fikk vi faktisk to kinosaler her, vi hadde bare en før, og så ble vi digital, og da fikk vi en kinosal ekstra. Og jeg har jo snakket med Ola Renolen blant annet i Kosmorama om at jeg har jo tenkt litt på å få til noe samarbeid da. Og når jeg fikk telefon fra Bente da, jeg hadde jo også veldig lyst til å arrangere en skrekkfilmhelg, for jeg er veldig glad i skrekkfilm selv, det har alltid vært det. Eller sånn barna 80-tallet, så jeg har sett alt for mye VHS-filmer og alt det her, så det er jo det felles interesse fra begge parter egentlig. Mm. Da merket du at det kanskje var et sånn tomrom eller et behov for noe som var helt dedikert til bare skrekkfilm? Ja, altså nå i år så ser vi jo det at det er jo masse skrekkfilm på kino. Det har det jo ikke alltid vært. Og den type film er jo noe som engasjerer spesielt ungdom da, og unge folk. Og det synes jeg er en viktig målgruppe, kjempeviktig. Det er jo den morsomste sjangeren da. Så det er jo bare, det er jo det som er drivkraft da, skulle du si. Jeg er helt enig. Har du noen, eller hvilken er, hvis du kan si en, hvilken er din favoritt fra årets program? Wow. Jeg kan si det at jeg så Revenge, for den så vi ut selv, noen av oss, før festivalen startet, for den var såpass fersk. Det er en kanonfilm, så jeg synes den må være min favoritt, men... Du har en par andre filmer som er, før jeg så Revenge, så var det på en måte for eksempel Hounds of Love, synes jeg er en fantastisk sterk, vond thriller. Ellers så må jeg bare si det at det her er norsk representasjon, er på en måte det er jo ikke en film, men vi har jo fem norske filmer. Det er jo et scoop, en begivenhet, og det er jo veldig, veldig artig for oss da, så det er i hvert fall et høydepunkt. Ja. Okay.
hvis jeg får si en ting til, da. Det at jeg har jo alltid, som person har jeg hatt min favorittskrekkfilm alle tider har vært Creepshow med Romero da, og Stephen King. Jeg tror det var den som gjorde at jeg begynte å like skrekkfilmer helt tatt, så det er kanskje ikke verdens beste film, men det er en av mine sånne store opplevelser som... Men jeg har jo oppdaget Dario Argento, og da er jeg tilbake til årets festival. Og jeg har jo sett alle hans filmer i løpet av siste året, og Suspiria er jo blant mine favorittfilmer. Og da, den vises jo på festivalen. Gøy å kunne ha med sånne perler og egne favoritter liksom, i programmet. Har du et spesielt godt ramaskrik-minne opp gjennom årene? Ja, det handler om publikum og om gjestene vi har på besøk her. Fordi det er det som på en måte gjør at vi synes det er utrolig artig å arrangere festival, det er å treffe alle som kommer hit. Enten det er med publikummere som kommer langveis fra lokalt, eller om det er inviterte filmskapere, som alle sammen setter pris på det de får her. Da. Så jeg klarer å si ett minne, men altså, det møte med publikum, det er på en måte det som gjør at vi holder på med det her. Og det er kjempespennende. Og så sånn, altså, man har jo sett at det var jo et spennende høydepunkt, når vi hadde besøk av Spekter Vision her i fjor, med tre stykk derfra. Men i hvert fall sånn unikt da. Men jeg vil trekke fram rett og slett stemningen, atmosfæren, møte folk, og det er noen som har vært med helt fra starten. Så ja, det er høydepunktet. Kan du si litt om publikum, altså hvem er det som kommer på Ramaskrik? Det er all hovedsak tilreisende. Vi har aldri gjort noen sånn målinger på det, men vi antyder jo at sånn 70-80% av dem som er tilreisende. Resten er lokale ungdom og noen få sjangerfans i Oppdal da. Og omegn. Og hvem som kommer hit? Aldersspennende, hva skal jeg si, ja. Det er jo 15 år som er det yngste da, jeg vil jo tro sånn 15-35 på en måte er kanskje hovedgruppa. Det ser jo litt sånn på hvem som følger oss på Facebook og sånn, så kan du si litt om hvem det er da. Men så har du jo de mange sjangerfanser som ikke kan plasseres i sånne båser, som kommer uansett alder da. God representasjon både av kvinner og menn, og folk som er i yoga, ser mye film og ja. Men jeg synes jeg merker på bare praten mellom visningen og sånn at det er veldig mange som fortsetter å komme igjen da, gang på gang, og flere har vært her helt siden første festival. Det må jo være en spesiell følelse for deg. Ja, det er det som er, det er jo fantastisk. Du får jo venner, vet du, og sånne ting. Så det er jo, altså vi har gjort noe rett da. Håper vi da, åpenbart, at når folk kommer og de har med seg tips av noen andre, snakker om det. Det er jo sånn vi har på en måte bygd opp, det er jo word of mouth nesten hele festivalen her handler om, egentlig. For vi er jo ikke en kjempestor sånn, markedsgigant som har råd til å markedsføre oss overalt. Så det er jo... Så det er artig, det er jo sånn håndhilse og gir folk en klem når de kommer, ikke sant? Så det er artig, det er det. Slutt, så lurer jeg litt på, som filminteressert og lyst til å kanskje, eller for de som har kanskje lyst til å jobbe med film senere og sånn da, men hvordan er prosessen med å velge film til festivalen? Hvordan skjer det? Du, det er en morsom prosess, fordi der er vi et programråd som består av 9 personer, som egentlig mange har vært med helt siden starten, men vi har jo fått inn noen nye, som hver på sitt felt har jobbet med film, eller er veldig filminteressert, eller har god peiling på film. Da. Og vi, før festivalen her, så har vi jo sett oppimot 200 filmer, som vi har fra hele overalt. Det er fra en film kanskje vi har lest om i en blogg som vi har fått fra regissøren, eller en stor film fra Universal eller Fox eller noe sånt da. Så vi har en som heter Sølvi Stokkeland, som er en utrolig flink person til å skaffe
skaffe oss film og se, og skaffe oss kontakter og forhandle fram avtaler med det her da. Og vi har jo, altså vi, hva skal jeg si, kriteriene våre, vi vil gjerne at hvert fall to av oss liker filmen da. Og så vil vi jo ta sjansen på ting som skal på kino, så det er jo ikke alt vi har sett som er mer sånn lanseringsfilmer da. Sånn som Happy Death Day for eksempel, som jeg viste i går, som jeg forstod fikk ganske god tilbakemelding. Den er jo en stor Universal-film, som vi ikke har fått sett først før, så vi har jo den type film også. Men vi prøver å ta hensyn til både nasjonalitet, så at vi får et bredde i repertoaret da, på land. Vi er veldig, prøver å være veldig bevisst på det her med kvinnelig representasjon i filmer. Og vi vil ha flerspråklige filmer, og vi vil selvfølgelig prøve å vise det aller meste som er av norsk film da. Så det ligger en del sånne, men altså vi skal liksom kikke på filmen, altså det skal være en god film. Altså det, selv om det er en norsk film, så skal det ikke være en dårlig film, men det er så god de norske filmene da, vet du. Så, vi føler at vi jobber mye med programmet da. Vi jobber jo hele året. Vi ser jo film hele året. Så og det handler om, det har vi jo merket fra år 1 da. Første året boket vi jo bare på poster og trailere. Vi visste jo at vi hadde sett en film nesten. Og det var jo litt, det var jo ymse kvalitet, men vi fikk jo til en festival. Og da startet vi nå da. Så det er jo tips, bare gjør det. Vi treftes i mars og drakk kaffe, og så hadde vi en festival i oktober. Jeg tror ikke vi snakket sammen før i juni, august. Altså vi laget festivalen på noen få måneder. Så det er jo sånn, man begynner jo en plass. Og grunnen til at vi får veldig god tilbakemelding på repertoaret, og det er jo, det hjelper å arrangere år 2, 3, 4, 5, 6. Du får liksom tillit da, blant distributører og salgsagenter og kontakter og nettverk og sånt da. Og så inviterer vi jo filmskapere, og det kan jo være litt styrende om vi velger den filmen i forhold til en annen film, for eksempel. Det er en morsom, lang, kul prosess. Spennende å høre. Da sier jeg bare takk for praten.